Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til en kort morgengudstjeneste her fra Sagene kirke, lørdag 31. oktober, reformasjonsdagen. På lesepulten her ser vi Lutherrosen, som er malt av Sigrun Slotthaug, til Sagene kirke. Og Lutherrosen, det var Martin Luther sitt personlige seil fra 1530. Og det er senere blitt et symbol for den evangelisk-lutherske kirken i mange land, over hele verden. Dagens tekst leser vi fra Salme 42. Gud er vår tilflukt og vår styrke, en hjelp i nød og alltid nær. Derfor frykter vi ikke når jorden skaker, når fjellene vakler i havets dyp. Vannet buldrer og bruser, fjellene skjelver når havet reiser seg. Det finnes en elv med bekker som gleder Guds by, den helligste bolig for den høyeste. Gud er midt i byen, den kan ikke vakle. Gud hjelper den når morgenen gryr. Folkeslag buldret, riker vaklet, han lot røsten runge, jorden skalv. Herren Sebaot er med oss, Jakobs Gud er vår faste borg. I 2017 markerte man reformasjonen sin 500-årsdag over hele verden. Og ifølge tradisjonen så startet reformasjonen ved at Martin Luther hengte opp 95 teser på døren til Slottskirken i Wittenberg den 31. oktober 1517. Og reformasjonen den startet jo som en kirkekritikk. Den har noe ved seg som fortsetter. Noe ved troen og kirken som aldri blir helt ferdig. Noe man aldri helt kommer i mål med. For eksempel Bibelen. Bibelen og annen litteratur på eget språk, så folk selv kunne lese og få ansvaret for sitt eget religiøse liv. Martin Luther sto også for det med at kallet, det gjaldt ikke bare prester og teologer og lærde, men Guds kall om evangeliet, det gjelder alle folk. Det almene prestedømmet, det gjaldt like mye den som skiftet bleier på unger som den som sto på en prekestol. Og det er mange sitater etter Martin Luther, eller som i hvert fall er tilskrevet Martin Luther. Et av de best kjente er jo dette: om jeg visste at verden skulle gå under i morgen, så ville jeg likevel plante et epletre i dag. Han sa også, eller skal ha sagt, hvis jeg ikke får lov til å le i himmelen, så vil jeg ikke dit. Og han skal ha sagt, vi ber ofte om sølv, men Gud gir oss gull. Og mye annet som det virkelig stiller spørsmål ved og er verdt å kritisere. For eksempel, naturen har gitt kvinnen breie hofter og stor bak, og derved gitt til kjenne at hun skal sitte og passe sitt hus. Mange som ligner. Så det er stor grunn til å føre reformasjonen videre i Martin Luther sin kritiske ånd. Og kanskje er det det som gjør oss til en reformatorisk kirke, en evangelisk-luthersk kirke, at vi har et kall til å stille spørsmål, til å kritisere, til å finne kjernen og til å gå videre. På det lille alteret her står det en oppslått bibel. Og det er Sagene kirke sin første bibel ifra 1891.
Vi tar det som en selvfølge at vi har den på vårt eget språk. Den oversettes hele tiden til våre språk og i nye utgaver og over hele verden, i Luthers ånd. Og i Sagene kirke er det også en utstilling for tiden, som ble åpnet den 10.10.2020 på tiårsjubileet for den åpne kirke i Sagene. Det er barnas drømmekirke, og barn i Tårnagentklubben har med forskjellige materialer og ord beskrevet sin drømmekirke. Og velkommen til å komme inn og se på dem, enten på gudstjenester eller når kirken ellers er åpen. Jeg vil sitere Maja og Sunniva sin kirke, som de har kalt Gull kirke, på reformasjonsdagen i år. De beskriver kirken sin sånn. Den skal være koselig, ha flere bilder, selge Jesu brød og blod, ha flere kule lys, plass hvor barna kan leke. Typisk meg å henge meg opp i ett ord, men det var jo det med at ungene vil at kirken skal selge Jesu brød og blod. Var det ikke akkurat det med salg Martin Luther reagerte så negativt på? Vi skal bringe videre evangeliet med ord og kropp og handling til dagens barn og andre. At Jesus brød og blod, som de sier, ikke er til salgs, men er gratis. Nåden er gratis. Amen. La oss be. Trofaste Gud, du sendte oss evangeliet til frigjøring og frelse. Vi ber deg, skap en levende tro i oss og gjør din kirke ny. La din nåde og sannhet bli forkynt for alle mennesker, inntil ditt rike blir fullendt ved Jesus Kristus, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Og la oss fortsette med å tenne lys og i stillhet be for det hver og en av oss har på hjertet. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Og la oss da avslutte med å synge fra Martin Luther sin salme «Vår Gud, han er så fast en borg».